Og da har vi egentlig to tilnærminger. Lagre alt, altså ledige plasser. Lagre alle, skal vi se, den sto på hele pausen, ledige plasser. Og det gjør vi der kunden etterspør en spesielt plass. Eksempler. Kino, fly, gode eksempler. En. Hva gjør vi da? Jo, vi lager alle ledige plasser, og så ser vi, finnes det en sånn plass? Og så får kunden den. Vi kan si litt mer der, kanskje at bestilling. Vil da være å vise ledige opptatte plasser. Eller automatisk å finne en ledig plass. Så på kino, så når vi oppretter en ny forestilling, så fyller vi den forestillingen, hvis det er 600 plasser i det toriet, så fyller vi den med 600 ledige billetter, plasser. Og jobben er da, når vi skal få til bestilling, vær så god, du viser på skjermen, her er kinosalen vår, her er ledige og her er opptatte plasser, velg. Så bestillingen blir veldig enkel. Samt på fly, vi viser flyet, først sjekker vi om det er ledig plass i hele tatt, så får du vise flyet, så kan du velge en plass. Eller vi kan automatisk, hvis det er å finne en ledig plass, så gjorde vi det her på hotellet vårt, selv med det hotellet som bare er en romtype, og legger jo 365 rom, så er jobben bare å finne et ledig rom et eller annet sted. Men ulempen med hotellet er at da får vi det tullet med at hvis vi skal ha orden på hvilken rom som er ledig opptatt, så får vi det problemet med at det kan hende du er ledig, men ikke for hele perioden. Så du må være på rom 1 i de første dagene, så på rom 2 og så videre. Det er tungvint. Så denne her er veldig kjekk der vi ikke har en sekvens av datoer. Kinofly, det snakker om at dato er bare en inngangsfaktor. Du etterspør en plass på kinoen i kveld på den filmen, eller du etterspør en flybillett til Oslo i morgen på det flyet. Da er det her en grei måte. Men hvis du skal være sånn på hotell, du skal bo i flere netter, så får vi problemet at det kan hende at vi har ledig totalt sett, men vi har ikke ledig ett rom hele tiden. Og det er problematisk. Den andre tilnærmingen, to, det er lagre bestillingene og så sjekke om det er plass. Og den der, godt eksempel her, er altså hotell. Parkering. Der du ikke etterspør stort sett et individuelt rom, men der du er den eventuelt parkeringsplass, men du etterspør bare begrepet. For de fleste hotellgjestene er det som sagt samme pokker kassa rom du kommer på, bare du får et rom. Og hvis du vil ha et spesielt rom, som vi sa, så kan det løses som en kommentar. Eller at du bare spør resepsjonen, er rom 14 ledig? Ja, der vil de gjerne ha det. Det går fint. Så to tilnærminger. Begge har sine fordeler, begge har sine ulemper. På kino er selvfølgelig vil denne her vært sett på som litt dårlig. Jazzfestival bruker denne. Unummererte billetter. Du får et adgangskort som gjør at du får lov å komme inn på forestillingen, men du får ikke menneskelig en gitt sitteplass. På fly var det sånn før, innlands,
at du bare fikk en plass på flyet, så var det bare å stille seg i køen og ta det første ledige setet. Det er selvfølgelig på mange måter en ganske grei ordning for SAS. Da får de fylt opp flyet. Og det er ikke en dum ordning. Hvis du treffer en kompis, så kan du sitte ved siden av ham på flyet. Men så det er at folk etterspør sånn, å sitte langt frem i flyet, sitte ved midtgang, sitte ved vindus. Alle de ønskene er lettere å etterkomme hvis du har et bestillingssystem. Men det er klart at bestillingssystemet gjør at flyet ikke er like effektivt. Har du 100 plasser på fly og 100 passasjerer og de kan sette seg hvor du vil, så er det i seg en ganske effektiv måte. En ulempe med, så jeg tenker på en grunn til å tro at de har plassbestilling på fly, vi skal tenke etterpå, så er det at når du slipper folk ombord i flyet, så er det veldig han som kommer først, tar det første setet, sant? Og da sperger han for de som kommer bak. Hvis du har faste plasser, så kan du sortere køen litt, sant? Og så sende ombord. Sant? Og kan du si, hvis du har plass bak rad 14, kan du bruke bakre inngang og masse sånne ting, sant? Så du kan effektivisere. Men i hvert fall er det sånn at dette er der vi bare etterspør en eller annen plass. Dette etterspør vi en spesiell plass. Dette brukes på kino og fly. Dette brukes på hotell og på parkering. Når vi skal lage datasystemet, så må vi finne ut hva er kundens behov. Og hvis det er det her, så oppretter vi alle ledige plassene. Og da blir det veldig enkelt å foreta en bestilling. Det er bare å finne en ledig plass. Og ofte kan du egentlig overlate kunden å finne en ledig plass. Vær så god, her er kinosal. Klikk der du vil. Men ikke på de disabled plassene som er allerede opptatt. Her er det ingen initiering, men vi må bruke jobbe mer for å beregne om det er plass i forhold til bestillingen. Dette her var en oppgave der vi brukte tabeller. Jeg tenkte jeg skulle ta en til. Denne her høydemeter, hvis dere husker den. Det var en sånn turgåer som har en GPS. Regner ut høyde hvert 50 minutt. Dataen lager sin tekstfil. Vi har et nummer på hver registrering, 1, 2, 3, og så høyde over havet til nærmeste 10 meter. Vi regner med at vi har korrekte målinger. Vi skal lese den tekstfilen. Og her er det ikke en tabell, men en tekstfil har vi gjort mange ganger. Vi skal finne høyeste punkt, laveste punkt, total positiv stigning, meter oppover, total negativ stigning, meter nedover, størst oppover, største nedover. Og så var det et spørsmål, hva hvis denne der ikke var effektiv med, det hopper vi over. Her er dataene våre. Ja, dette var ikke akkurat de data vi skal ha nå. Vi sletter den, for dette var et tilfelle vi fikk unøyaktigheter i målingen. Da tror jeg, skal vi se, da er det her 105, 110. Ja, det er noen tall her som ikke skal være her. Det er ikke den heller. For det, vi har, helt til slutt så fikset vi en løsning der vi hadde litt usikkerhet i tallene. Vi skal ikke ha usikkerhet her. Altså, egentlig skulle det være 10 meter da, sant? Så jeg kan jo fikse det nå, 110. Han går sakte. Den er også feil. Jeg kan lage noen. Jeg gjør det litt enklere her, så ikke vi får mange på det samme. Nei, det er brattere bak, så her går det jo fortere.
Sånn, da har vi et bra datasett. Og hva skal vi finne? Vi skal finne høyeste punkt. I det datasettet her så vil det være maksverdi. Og det er vel 200. Vi skal finne laveste punkt, 90. Sant? Og det her er jo enkelt å finne. Så skal vi finne total stigning. Vel, her har vi 5 meter stigning, 5 meter til, 0, 10 meter, pluss 10, pluss 10. Og da er det slutt på stigning. Og her går vi nedover igjen, men her går vi oppover, pluss 20, pluss 20, pluss 20, pluss 10, pluss 20, pluss 10, pluss 10. Så vi skal summere oppover bakkene, og skal summere nedover bakkene. Og skal vi finne største oppoverbakke og største nedoverbakke. Men vi har en oppoverbakke som går fra 100 til 140 meter. Den er på 40 meter. Så har vi en oppoverbakke som går på 90 til 200. Den er på 110, og det er sannsynligvis den største. Vi har en nedoverbakke her som går fra 140 til 90. Det er 50 meter nedover. Vi har den her som går fra 200 til 150. Det er også 50 meter nedover. Kanskje vi skriver 140 der, slik at vi kan lage en som er litt større enn den andre. Yes. Da er det programmet vårt. Og her har vi ingen input. Vi har bare en knapp. Da trykker vi beregn, skal vi beregne det her. Og her skal vi altså lese fra tekstfil. Og da har vi en da husker vi at vi spurte om å få et ledig filnummer. Det er det operativstemmet vi bruker for å holde orden på filer. Og det er en integer. Og så sier vi open current projects and path. Det er adressen til der vi kjører aksessprogrammet. Og så legger vi til navnet på datafilen. Og vi åpner den her på input. Og da kan vi lese en verdi på hver linje. Og her har vi også en sånn end of file, men litt annen syntaks. Så det som er viktig når du skal lese fra tekstfil, det er at du kan klare å lage en sånn setning som det er. Og så får hver input-setning, så får vi inn en høydeverdi. Det er to måter vi leser inn. Det ene er å lese inn en verdi her, en integer, så definert. Det andre er å lese inn en string. Og der bruker vi line input. Leser oss en hel linje. Det brukte vi i forbindelse med disse her bøkene vi analyserte. Ok, jeg skal finne laveste og høyeste. Da bruker jeg den samme strategien. Dette kan godt være dere kan få til eksamen. Og det er å si at laveste skal peke på den laveste verdien til nå. Høyeste skal peke på høyeste verdi til nå. Og for at første verdien skal bli lagt inn, så sier jeg laveste en veldig høyt tall, og høyeste et veldig lavt tall. Det som skjer er at når jeg leser første høyde, så spør jeg, er den nye høyden større enn høyeste? Vel, siden høyeste nå er et lavt tall, så må den nye høyden uansett være større. Så etter å ha lest én rekord, så er høyeste lik den første høyden. Og så blir den oppdatert hvis vi får noe som er høyere enn den første. Samme laveste der, den mindre enn laveste får laveste ny verdi. Og så, siden vi skal måle stigning, så må vi vite hva den forrige høyden var. Så første gang, så er siste høyde lik minus 999, setter vi siste høyde. Så vi starter på 100 meter, da vil siste høyde være 100 meter. For jeg kan ikke regne stigning før jeg får høyde nummer 2. På høyde nummer 1 er utgangspunktet. Jeg skal jo snakke antall meter jeg har gått opp. Om jeg starter på 100 meter eller 1000 meter, det er likegyldig.
Så dette sier, hvis det er første gang, hvis ikke, så sier stigning er høyde minus siste høyde. Og da kan stigning være positiv eller negativ. Han kan være 0, et lavt tall, 10 eller større. Jeg registrerer bare stigning større enn 10 meter. Hvorfor det? Jo, for jeg regner med at det kan være en del unøyaktigheter i min GPS. Så om jeg står i ro og tar kaffepause, så kan GPS-en hoppe opp og ned i høydemeter. Ta 3 meter opp, 3 meter ned. Men det betyr ikke at jeg har gått 3 meter opp. Det betyr at det er unøyaktighet. Så her takler vi den unøyaktigheten. Nå må vi vite... Hopp over den. Plusstigning er plusstigning pluss stigning. Vi legger til den stigningsverdien vi har regnet ut. Og det samme negativ, så kaller vi den som negativ stigning. Så da summerer vi antall stigning. Minusstigning legges inn her. Og da, i og med at den er negativ, så bør ikke jeg legge til en negativ verdi, så tar jeg absoluttverdien av din før jeg legger til. Det antall meter jeg har gått nedover, det antall meter jeg har gått oppover. Så skulle vi regne, allerede nå så vet vi at vi har høyeste punkt, vi har laveste punkt, vi har summert stigning oppover, vi har summert stigning nedover. Det vi ikke har gjort nå, det er størst oppoverbakke og størst nedoverbakke. Det jeg da sier, jeg må vite om jeg går nedover eller oppover. Her har jeg, sier jeg nedover lik 0. Og hvordan takler jeg den? Jeg har ikke helt tro på at den... Ja. Nedover forteller meg om jeg, hvor mye jeg har gått nedover til nå. Og oppover forteller meg hvor mye jeg har gått oppover til nå. Her er vi på vei oppover, og da sier jeg, oi, jeg er på vei oppover, nedover lik 0, jeg har gått 0 meter nedover. Den gamle verdien for nedover settes til 0. For det kan hende at jeg har gjort sånn, gått nedover her, og så oppover igjen. Når jeg begynner oppover, fått en stigning, så sier jeg nedover lik 0. Men, før jeg gjør det, så sier jeg at den nedoverbakken jeg gikk nettopp nå, er den større enn den største jeg har gått nedover til nå, i så fall så endrer jeg verdien. Så hvis, her har jeg regnet ut, når jeg har gått nedover her, så har jeg summert nedover, summert opp nedover helt til hit, og det jeg har gjort her nede, nedover, nedover, pluss denne negative stigningen. Så jeg har talt opp nedover hele veien. Og så spørsmålet, hva har nedover med oppover å gjøre? Jo, det er først når jeg begynner å gå oppover igjen, at jeg forstår at jeg ikke skal fortsette å gå nedover. Det kunne jo hende at jeg skulle gå videre nedover. Men når jeg er på vei oppover, så sier jeg, oi, nå er jeg ferdig med nedbakken. Og da spør jeg, den nedbakken jeg nettopp gikk, var den større enn den største jeg har funnet nå, i så fall endrer du den. Og setter du nedover lik 0, for nå er ikke noe mer oppoverbakke. Tilsvarende her. Så det problemet er at vi ligger litt i ettertid. Vi vet ikke om vi har gått nedover før vi begynner å gå oppover igjen. Vi må ha den der for å sjekke. Oi, nå er det slutt på nedoverbakken. Det vet vi først når vi får en positiv stigning. Og omvendt her, vi vet først at vi er på vei nedover når vi har fått en negativ stigning. Da skal det her begynne å virke. Så må vi gjøre en hel ting til slutt. Hvorfor har jeg det der? Og har dere det med på en eksamensoppgave, så får dere A hvis dere har med det der. Hvorfor er ikke alt taklet inni her? Jo, la oss si... Ta skru av GPS-en her.
da har vi summert oppover hele veien her. Men har vi gjort noe med den? Nei. For nå har vi lest siste rekord, og det var den. Eller kanskje enda mer naturlig at vi går ned der bak, så kommer vi ned til bilen, og så stopper vi der. Vi vil sannsynligvis ikke stoppe turen på en fjelltopp. Vi kan hende ut av helikopter derfra hjem. Men sannsynligvis du kommer hit tilbake til bilen. Og hva er problemet? Jo, vi har aldri kommet opp, og vi har allerede ikke fått trigget den. Vi har bare stoppet. Vi har en veldig høy verdi for nedover. Den store bakken her, men den ligger i nedover, men den ligger ikke i største nedover. Altså må den sjekken der, og den sjekken der, gjøres helt til slutt. Det vi gjør her. De to sjekkene er bare tatt med her. Det er en måte å gjøre det på. I stedet for å sjekke til slutt, vi kunne legge inn en dummy-verdi på slutten. Hvis vi ser at den siste verdien her, siden det her var 110, og det var 100, så kunne vi lagt inn pluss 110 her. Bare for å få sånn, jeg later så mye opp hit, og så får jeg trigget den der her, der får vi en oppoverbakke, og da får vi trigget den. Ellers kunne jeg si til han, for at programmet skal virke, når du kommer ned til bilen, så må du gå tilbake opp 10 meter igjen, og så må du gå ned igjen. Men det er jo litt dumt, hvis han glemmer det, så får ikke han registrert det. Så av og til, ja, litt tung min, men av og til kan vi fikse det med fikse datafilen vår. Men så er problemet, hva hvis det siste var en oppoverbakke, så vi ser de blir plundret der, så det er mye lettere å ha den koden til slutt. Men jeg brukte noen andre teknikker, så her er den absolutt eneste fornuftige løsningen, for det kan både være en nedoverbakke på slutten, og det kan også være en oppoverbakke på slutten. Du kan enda gå opp til den stasjonen på toppen, og så tar en taubanen ned, sånn at skruer GPS-en på toppen. Så det er den beste løsningen. Men på disse tekstløsningene vi hadde, så lett det for eksempel etter en punktum på slutten. Og så spørsmålet, hva hvis brukeren har glemt å sette inn et punktum? Sånn, så finner jeg ikke slutten på setningen, så går jeg utover kanten, og så får jeg noen feil. Derfor så la jeg inn et punktum på slutten. Så jeg er helt sikker på at det er et punktum på slutten. Og siden en setning som består av to punktum ikke regnes som en setning, så har ikke noen betydning for programmet mitt. Så for eksempel, hvis du skal lete gjennom en string til en sluttparentese, punktum med blank, for å være helt sikker på at du finner det, så legger du bare inn det du leter etter på slutten. Så slipper du å sjekke hvis du går utover kanten og alt det der. Men i det tilfellet her, så er jo datafil gitt, og da må vi bare passe på at det der skjer. For ellers, som sagt, så går du ned hit, kommer ned her, du får registrert den siste 100 meteren her, og du vil ikke fått registrert det som den største oppover. Da skal vi bruke de siste minuttene på å kjøre det programmet her. Og det er veldig enkelt som sagt, for det består bare av en knapp. Ok, vi får en free file. Den er nummer 1. Det er filnummer fra fil, det er nødvendig å gjøre. Så setter vi alle disse verdiene her. Current project path. Det er INQ og CIBN oppgave av høydemeter, og så legger jeg til data.txt. Så nå leser jeg inn filen. Leser den første høyde i filen, og det var 100 meter. Er den større enn høyeste? Yes, 100 meter er større enn minus et eller annet. Så nå er etter lest første høyde på 100 meter, så det er den høyeste. Og vi er enige at det er rett. Hvis det bare var ett tall i filen, så ville du komme ut med at det var den høyeste. Tilsvarende med laveste er høyde mindre enn laveste, og siden laveste er 9999, så er den åpenbart mindre, og nå er laveste også blitt 100 meter. Er siste høyde lik 999? Yes. Så derfor sier vi siste høyde lik høyde, og så gjør vi ikke mer. For vi kan ikke regne noen stigning, for vi har bare fått et tall.
Men vi kommer på neste gang, så får vi en ny høyde. 115, større enn høyeste nå, yes, andre. Mindre enn laveste, nei. Og nå har den fått verdi, så nå går vi hit. Nå regner vi en stigning. Og den første stigningen er 15 meter. Er den større enn 10? 15 større enn 10, ja. Nedover bakke. 0 meter ned. Vi vet ingenting om største nedover, så vi gjør ingenting med den. Og den settes 0, for nå på vei oppover, da er nedover uinteressant. Oppover er nå blitt 15 meter. Pluss stigning er blitt 15 meter. Siste høyden vi har sett på, det er nå lik 15 meter. La oss si at vi ga oss nå, da. Da vil vi kan hoppe ut. Bare hoppe forbi det der. Og da har vi fått høyeste 115, laveste 100, pluss stigning 15. Men størst oppoverbakke skulle egentlig være 15. Og det er derfor jeg har den her. Den ville vært fikset nå. Så hvis vi gjorde det her en gang til. Vi kjørte, leste to høyder. Det er andre høyden. Og se at vi ga oss nå da. Men nå tar jeg med de setningene her. Da sier han oppover er 15. Er det større enn største oppover? Yes. Da retter du den. Da har vi fått, vi har steget 15 meter oppover, vi har 0 meter negativ stigning, vi har ikke gått nedover hele tatt. Største oppoverbakke til nå er 15 meter, stemmer, største nedoverbakke er ikke definert. Så derfor ser du hvor viktig det er å ha denne her på slutten her. Da kan vi kjøre en gang til, nå skal vi gjøre det litt mer fornuftig. Gjør den for lov å gå. De første gikk vi gjennom i sted. Nå har han lest 15 meter, 115, vi går opp, fikser opp høyeste, så nå 115 meter, lavest gjør vi ingenting med, vi går ned hit, stigning er nå gikk minus 5 meter, 110, ja, her er det en 5, den ignorerer han, det var en, altså en rusk i fil. Hvor er jeg i fil? Jeg sa 110. Jeg har flere på 110, ja. Stigningen er minus 5. Håper at den er sånn nye nå, da. Der fikk vi 120 meter, ja. Stigningen er pluss 5 meter, men det er for lite til å bry oss om. Nå leser vi 130. Yes, det går bra. Siste høyde, var ikke det 120 meter? Men, hvorfor registrerte jeg ikke den? Jeg registrerer siste høyde bare hvis jeg får en forskjell på større enn 10 meter. For ellers kunne jeg risikere at hvis du går sakte opp av bakken, og så registrerer høyde med en 2 meter stigning, 5 meter stigning, 8 meter stigning, og du kom på toppen og spør deg, oi, hvor mye har jeg steget i dag? 0 meter. Så vi må sammenligne med den siste verdien vi registrerte. Så dette er rett. Men nå får vi altså en stigning som er på 15 meter, og det er større enn 10. Størst nedover, nei, vi har ikke noe der. Oppover, yes, vi har en oppoverbakke på nå på 30 meter, og så videre. Så går vi her, leser høyde, vi har fått en stigning på 10 meter, den registrerer vi. Ny høyde på 140, da får vi en stigning på 10 meter til, på 140 stigning i siste høyde. Ja, det er noen tull i filen min.
tilbake, går vi nedover igjen, og da spør vi oppover. Den er null. Nei, det var noe. Jeg må sjekke denne filen min igjen. Og jeg ser han og rusk her, jeg er 115-110, ja, det var tull, vet du. Ja, men da tror vi kan kjøre det på nytt igjen med den verdien. Men jeg har glemt å fjerne noen verdier. Da. Siden at høyeste er 200 meter, laveste 90, stigning 170, minusstigning 110, størst opp i 110, og størst ned er 60. Og det stemmer vel med de dataene vi hadde i filen vår. Så kan jeg ikke legge den. Der, ja. 200 meter er høyeste. Laveste er 90. Pluss stigning. Men der får vi summere alle positive tallene her, men det ser ikke så galt ut. Største nedbakke, 60 meter. Det var vel fra... Det er, der har vi 60 meter fra 200 til 140. Største oppoverbakke, fra 100 til 140, det er 40 meter. Fra 90 til 210. Største oppoverbakke. Så her er et ganske enkelt beregningsprogram, men de bruker en del sånne taktikker som vi lærer oss. Dette med største minste. Sett til motsatt, og sett i gang. Og just det. Men det som er litt ekkelt her, det er at vi får ikke vite, som krever litt da, det er det at når vi har gått ned, så vet ikke vi at vi er ferdig med nedoverbakken før vi er på vei opp. Så det er når du går oppover, at du må spørre deg, var den nedoverbakken her større enn den forrige vi hadde? Greit, da i morgen tenkte vi kunne lage en liten prøveeksamen, og så ta den i dag. I hvert fall med én oppgave. Vi får ikke tid til mer. Ja, skru av. Ja, flott.